Beethovens fiolinkonsert? Jeg erklærer Beethoven for død. Det stinker av kadavre. Nei, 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 nei. Nei, dere. Dere, vær rolige nå. Natta, maestro. God natta. Du får pelle deg hjem og skrive ut av smellet ditt, da, Jørgen. Den dagen du er ferdig med det, skal jeg holde meg godt for øra. Hvor er Neymar hen? Ja, han er på jobben i kveld. På jobben? At the park, we'll walk together hand in hand till it was almost dark. Now I wake up Sunday morning, walk across the way to find nobody waiting for me. Sunday's just another day. Filharmoniker på denne måten, tror jeg. Hva er du glor etter? Du går ikke i ørska, vel? Hører du ikke jeg snakker til deg? Jeg skal si deg noe, maestro. At akkurat nå kan jeg alt. Du kjenner deg ikke dårlig noen steder, vel? Puss på meg! Hva er det du gjør? Ser du, maestro? Hvor er det du skal hen? Vil du komme ned igjen øyeblikkelig? Jeg er en flue, maestro. Kom ned igjen, sa jeg, og ligg unna lampa mi. Nå kommer jeg. Nei, gå ned igjen, samme veien. Hopp! Ja, bare ikke det jeg visste. Jeg tror det blir spennende gæren, jeg gjort. Men ikke glem notene neste gang nå. Vent litt, det er brevet til. Ingen vanker dette, vel? Hun drikker noen kalle grov kjeft. Si nei til den grove kjeften hvis jeg prøver seg. Morna, maestro. Morna. Vivi, har han dikta flere streker? Ikke snakk sånn om Ludvig, er du snill. Ludvig, liksom. Morna, maestro. Ingen forstår Ludvig. Men du forstår han. Morna, maestro. Han er så underlig, maestro. Morna. Nei, der er det fare på ferde. Ja? Var det deg? Skulle du ringe til meg?